Åh, den var veldig god. Hei. Jeg heter Terence. Jeg heter Celine. Jeg heter Einar. Ok. Da begynner jeg med osten, for den så innmari god ut. Alpeost, klar nummer én så langt. Er det ikke sånn her for barn? Er det bra? Jeg skal smake på iskaffe. Det var ikke så godt. Så er det kefir. Skogsbærsmak, ja. Og den var også veldig god. Protein. Klar, det liker å trene. Uten tilsatt sukker, men søtt. Den kunne jeg drukket veldig mye av. Den går inn på en førsteplass, den da, faktisk. Nå skal jeg smake på god morgen shake. Yoghurt, bringebær og lime. Det smakte jordbær, selv om det ikke var jordbær oppi. Sjokoladepudding er det. Og den var søt. Den er da uten tilsatt sukker. Det kjente jeg ikke. Den var like god som vanlig sjokoladepudding. Iste med smak av cola. Nope. Det er bringebær og lakris. Den var veldig god. Sprøtt yoghurt i jordbærsmak. Proteinpudding. Men dette er yt, så da er det vel veldig sånn sunn sak, da. Kan man ha delt tredjeplass? Sånn. Jeg er jo utrolig glad i hadangus. Den osten må vike, og så blir det den på andre. Kan jeg bare smake på en gang til? Jeg tror det blir sånn. Den pallen burde jo egentlig vært med fem eller kanskje seks plasser. Hei, jeg heter Celine, og dette er mine topp tre favoritter. Mitt navn er Terence, og dette er mine favoritter. Jeg heter Einar, og dette er mine favoritter.